det en stor glede for meg å kunne erklære dette Apotek 1-utsalget for åpna. Fantastisk! Et apotek på flyplassen, det har jo vært mangelvare så langt. Det at Apotek 1 nå kommer hit, det vil gi mye til de ansatte her, og selvsagt til alle reisende. Og så fyller det en funksjon også som et vaktapotek på Øvre Romerike, noe vi er veldig godt fornøyd med. Er dette en viktig plassering for apoteket? For oss som markedsleder med dette apoteket her, det er 344. apoteket vi har, så er det klart det er viktig. Det er 25 millioner reisende. Det er 30 000 skal vi si, personer ansatte med ID-kort her oppe, så det er jo på en måte på størrelse med en by, bare de som jobber her oppe. Så det å få lov til å være en del av et sånt miljø, det er kjempespennende å se hva vi kan få til. Og vi skal åpne hver dag, 365 dager i året, fra 7 om morgenen til 9 om kvelden. Dette blir jo et vaktapotek faktisk for Ullensaker kommune. For alternativ for de som bor rundt her, så er det å dra enten til Lillestrøm eller til Oslo for å få handle apotekvarer når på en måte på helgedager og utenfor åpningstid da, på vanlig apotek. Så dette blir bra for alle. Hva er forventningene dine til dette apoteket? Jeg har veldig høye forventninger. Jeg bare gleder meg å få kjøre i gang nå. Det blir kjempespennende å reise dette. Ja.